Føroya var mittelen de første landene i heimen til å oppstige sjúkrarøktarfrøðideildini til bachelorstøye. Og det mest jeg vet en øyelig høy støye ut det. Hvis du teker sjúkrarøktarfrøðideildini og i Føroya, så kan du få arbeid største alle stedene i heimen. Det at mannfolk for å lese til sjúkrarøktarfrøðing, det ikke noe nytt fyrirbrygde. Og i Italia og England er det omlai 3-4 hver sjúkrarøktarfrøðingur som mannfolk, og i Norge er det omlai helt om helt. Sjúkrarøktarfrøði har jo bare en pletasøyene her og søye. En pletasøyene til omsorganen og til nærværen, tar man sjúklingen helt i hånden i hånden. Så den her og søyene til prinsippene til at vi arbeider sterilt, og da milligram og vite hva heilvarer fyres framveis.